Jeg konstaterer etter debatten at det både er bred politisk enighet om den nye fremtidige målbildet for hvordan sykehusstrukturen skal se ut i Oslo, og at det ikke er noen særlige spore av ideologiske eller politiske motforestillinger mot å bruke samarbeid med ideelle som en løsning for å løse offentlige helseoppgaver. Det er begge vurderinger som jeg selvfølgelig deler. Det som må være viktig er at løsningen tjener det som er formålet, nemlig å gi pasienten en god behandling. Og når det gjelder spesielt knyttet til Aker sykehus, at den også får en fremdrift på saken som er i tråd med det som nå er planen i Helse Sør-Øst, der det som jeg informerte om i mitt innlegg jobbes nå godt for å ha en hurtig fremdrift av utviklingen både av nye sykehuset på Aker og utviklingen på Gaustad. Så er det bare viktig for meg å understreke at med de planene som nå foreligger, så vil ikke det nye sykehuset på Aker være et lite sykehus i norsk sammenheng. Det vil være et relativt stort akutt sykehus, et av de større i landet. Og det sier også noe om størrelsen på dette arbeidet. Det gjør at, som jeg også sa i mitt innlegg, at det må ikke oppfattes som at en kan bare utvide gjeldende eksisterende avtale med disse to ideelle sykehusene. Det også omfatter det nye sykehuset bak her. Da vil det være behov for et ny anskaffelse. Det vil jo i da tilfelle være en anskaffelse på flere milliarder. Og selv om en har et anskaffelsesregelverk som legger til rette for å kunne ha en annen behandling av ideelle aktører, så er det vel heller tvilsomt at en sånn anskaffelse kunne ha blitt reservert for kun ideelle aktører. Men det som kjennetegner ideell sektor, det er at det er en del av frivillig sektor, og det som kjennetegner frivillig sektor, det er at den både er fri og villig. Og det betyr at hvis det er ideelle aktører som her mener at de kan løse denne oppgaven raskere, billigere og bedre enn det det offentlige gjør innenfor sine rammer, så er det jo fullt ut mulig å presentere planer og prosjekter for det, for Helse Sør-Øst. Og Helse Sør-Øst har, tror jeg, veldig klart oppfattet at fra nåværende regjering vil det ikke være noen politiske begrensninger knyttet til å vurdere en sånn utbyggingsform. Det vil som sagt være hva som tjener saken, og hva som er best økonomisk, og hva som også tjener fremdriften for utbygging av et nytt sykehus på Aker.